Jeg valgte å starte på Vesterålen. Da jeg var på åpen dag og møtte jeg litt av det sosiale som allerede var her. Og det var liksom egentlig det som satt prikken over i-en. Allerede første uka jeg var her og begynte å prate med folk, så var det sånn at det er mitt folk, yes. Det her er folk som jeg, ja, den klikker jeg veldig med. Sånn i forhold til hvordan det er bygget opp, så er det veldig lurt, synes jeg, at alle får et generelt innblikk i IT på starten, hvor alle lærer seg å programmere litt, alle lærer seg litt om datamaskinens opphav. Det gir alle sammen en ganske allmenn forståelse, og det gjør det mye lettere for meg, for eksempel som interaksjonsdesignstudent, å kunne kommunisere med programmererstudentene om ting som ikke nødvendigvis hadde vært veldig lett hvis jeg ikke hadde hatt den innsikten i programmering som jeg har fått da, av første året. Pluss at hvis du skulle vise deg på første året at du tenker jeg skulle ikke ha gått her, jeg ville gå egentlig den der innenfor denne studieretningen, så har du mulighet til å bytte om til det. Du får liksom testa ut og se om er det egentlig det her jeg vil gjøre, eller brenner litt mer for noe annet, men innenfor denne retningen. Det er jo sommerjobber for teknologistudenter hos veldig mange bedrifter som søker folk som er midt i en bachelor eller lignende for å ha dem som interns over sommeren, og de får gjerne allerede jobb sikret når de er ferdig. Det er en ganske safe utdannelse der, sånn sett, for det er bestandig noe jobb. Uansett hvor det er, om det er en liten bedrift eller om det er en svær bedrift, så er det jo folk som er interessert i at de vil ha den kunnskapen vår